gratulerer med dagen. Det er så morsomt at dere har kommet hit. Jeg bare tok bilder av sjekken deres i stad, og det er 2015 dere fikk den fantastiske gaven fra Gjensidigestiftelsen. Og det har tatt litt tid. Jeg fikk også høre utenfor her at dere hadde, var nesten litt fortvilet på at det kanskje ikke skulle gå, for dere fant ikke lokalet. Og nå har det blitt en veldig god løsning, som jeg forstår det, hvor dere er med og styrker lokalet på Magnor. Og mer folk her er positivt for Magnor og derfor for Eidskog. Så dere gjør en innsats både for musikkinteresserte, folk som spiller, ungdom, ikke minst, men også for hele Eidskog. For at det er så positivt at det skjer ting her, og at lokaler blir tatt i bruk. Så dere har virkelig fått til mye med de pengene. Og så skjønner jeg at dere trenger mer. Så vi tar jo mot søknader i kommunen, så får dere vinkle det mot barn og unge. Så dette her er så bra. Lykke til med hva som skal skje videre, for dette her er jo ikke slutten, dette her er begynnelsen. Det er viktig å ha med seg. Og vi heier på dere fra kommunen. Så igjen, gratulerer med dagen. Vi er skikkelig imponert. Gleder oss til å følge med. Så da skal du få blomsten. Tusen takk. Vi finner på tid. Ja, jeg vil også lov å gratulere dere. Jeg synes dere er ordentlig driftige hele gjengen. Dere står på, dere brenner masse for det dere driver med. Og det synes jeg det står respekt av. Og nå står dere her i huset i egne lokaler. Og gleder dere til i kveld, for da har jeg hørt at det skal være fest. Så jeg vil også si at vi i kommunen er her, og vi heier på dere. Og vi tar imot både søknader og flere invitasjoner til her. Så gratulerer så mye. Tusen takk. Gratulerer. Tusen takk.